Hello. Hei sånn, velkommen til Brettspill til Akers. Vanligvis forteller jeg om brettspill rundt nå, men i dag tenkte jeg at, ok, må vi snakke litt om maling. Hvis du har litt lyst til å prøve å male figurer til spillene dine, så er det kanskje en liten sånn terskel over. Så jeg tenkte å hjelpe deg litt over den terskelen, for den er ikke veldig stor. Det er bare å vite og tørre å gjøre det første steget. Og det første steget, det er som regel å spraye en figur. For det, hvis du skal male, så er det egentlig bare å finne en slags vannmaling. Jeg bruker alltid Citadel sin, for det er den jeg kjenner til, og liker den her mekanismen de har på toppen. Ellers er det masse malinger der ute, og veldig stor variasjon, og så er også alle fagene har veldig mange. Når jeg ser bilder på internett av spill med skikkelig flotte figurer, så blir jeg litt misunnelig selvfølgelig, så jeg hadde også lyst til å male mine figurer, men tenkte at det er faktisk skummelt, og jeg kan ikke male og sånne ting. Men det er faktisk ikke skummelt. Det er bare å komme over den første terskelen, spraye en figur, kjenne følelsen, og så, når jeg lagt spillet, legge på et par malingstryk, og så, det her er ikke vanskelig. Figurer har veldig ofte ting som stikker på ut. Du trenger ikke å være kunstner for å male. Du bare maler på, så vil du bare følge strekene rett og slett. Så det er veldig enkelt å kunne male detaljer på figurer som allerede er ferdig detaljerte. Som den her, masse klumper og sånt, noe som gjør jobben for det. Med sånne små figurer, særlig i Fantasy Flight sin utgave, så er det også masse detaljer som hjelper deg å male. Så du har tegninger foran deg, du trenger bare å fylle på farget, så det er så enkelt, og det er ikke skummelt i det hele tatt. Så derfor har jeg denne videoen her, for å på en måte hjelpe deg å komme i gang, og bare se hvordan det er å male. Så jeg håper virkelig det kan være til hjelp. Men, hvordan kommer du i gang? Først så trenger du en figur. Så her har vi en figur fra Mansions of Madness 2nd Edition. Det er da en sånn Cthulhu-figur, du ser gjerne her, med plastikk på. Så hvis du prøver å male direkte oppe her, så vil du merke at det er som å male på olje, og det er jo det. Så malingen vil kanskje renne av det siden og noe, så du må, det som heter for å prime figuren. Og da sprayer du det på med et eller annet sånn priming, da har du da hvit eller svart. Fargen er ikke viktig, men hvis du er nybegynner, så kan det være greit med svart, for da vil du få, hvis du glemmer noe, flekk eller noe, så vil det være svart og være litt sånn usynlig, men hvis det er hvitt, så vil du se det godt hvis du har glemt en flekk eller noe. Men hvitt er ofte brukt hvis du kan ha litt lyse figurer, eller hvite figurer, som i sine stormtropper, så er du nesten halvferdig. Og svart kan du ha litt mørke figurer, så det betyr egentlig ikke noe, men hvis det er hvitt, så er det lettere å se detaljer du har glemt. Så, la oss begynne med å spraye disse figurerne. Det som kan være greit da, det er å ha noe sånn klister eller noe for å holde figurerne oppe på pappen. Du trenger også en pappeske, gjerne noe, og en skjerm bak der igjen. Men, jeg bruker da sånn tackets, som vi tar i på bokhandelen. Du klister da på masse sånn på pappen her, og så setter jeg figuren opp på det igjen. Nå skal jeg fjerne disse, og så legger jeg på en litt større figur. Det som er greit med å ha sånn klister på, det er at du kan spraye og snu på figuren, og få litt på undersiden også, for det er ofte lett å bomme litt og gå glipp av områder som er greit å få spraye. Så, nå lar jeg stå og tørke i 10-15 minutter, og så kan jeg snakke litt om maling med den tiden. Jeg har masse maling her, og det er ikke noe å organisere på noen ting, for alt jeg forteller nå, det er på en måte selvlært, så jeg har bare fått noen tips her og der på hva jeg kan gjøre, men stort sett så bare prøv meg frem. Så det er ikke noe skummelt med det hele, det er bare å prøve seg frem, og du trenger ikke alt det som jeg har nå. Men, det du trenger, det er gjerne en papir, noe du tørker kosten med, eller avis kan også funke. En kastbar sak med vann i, så du kan ha penslen oppi. Og kanskje sånn hvis du har lyst til å blande maling eller tynne ut maling, da er det greit med sånn, men du trenger den heller. Du kan bruke disse her tønnene direkte, men malingen er litt tykk ofte, så det kan være lønnsomt å ha en sånn her for å tynne ut malingen. Og i tilfellet her med disse, så er det bare å tynne ut med vann. Du kan også tynne ut med andre slags ting, sånn som her, en lamy medium som også sitter der sin. Men før jeg snakker om de forskjellige typerne, så vil jeg bare nevne at maling er ikke maling nødvendigvis. Så her har du Citadel, begge to. Begge er layer-type. Men den ene er gul, den andre er blå. Jeg sier dette her fordi at gul maling vil oppføre seg annerledes enn blå maling. Det er fordi at gul er ikke bare et tall de endrer på i innholdet her, det er et annet materiale de har brukt. Så har en annen komposisjon enn den blå. Så den gule og den blå malingen her vil ikke oppføre seg likt. Den gule vil du trenge mange lag på for å få ordentlig, den klumper seg mer, mens den blå fungerer mye bedre for å få et jevne strøk. Men det er bare fordi fargene er forskjellige, så selv om det er samme firma og samme type maling, så vil de oppføres annerledes. Og dette er det kun erfaring som vil hjelpe deg underveis med. Men hvis du vil ha gul maling og har lyst på et jevnt strøk med gult, så er min erfaring som bare male, la det tørke, male, la det, og så videre. Så det er veldig forskjellig fra maling til maling. Men ok, vi begynner med layer som vi har foran her. Layer brukes det ofte til å legge oppå
andre maling, sånn som oppå primen eller oppå base-maling. Det bruker vi da til å tynne ut ofte, til å få fram detaljer og slike ting. Eller ja, sånn veldig pirkarbeid med sånn tynne koster ofte. Du bruker ikke layer som regel til å dekke en hel figur, men det kan du også gjøre. Det er ingen ting som sier at du ikke kan gjøre det. Den andre typen er base. Base er da på en måte grunnleggende maling, hvor du på en måte dekker en figur, og base er ofte slik at det vil dekke veldig jevnt og fyldig, så du har som regel et strøk, og så vil du få en jevn, fin figur på det. Så. Vær forsiktig med å være for tykt også, for basen kan være litt for tjukk, sånn at den kan dekke til detaljer i figuren, i plastikken, sånn at det er vanskelig å finne fram i etterkant. Men sånn er det med den meste malingen, fra sitt alt i hvert fall. Du vil gjerne tynne det litt ut, enten med vann eller lamium-medium, bare for å få fram detaljene i plastikken. Deretter er det shade. Dette er på en måte ofte det siste du legger på. Men i siste nå så har jeg prøvd å gjøre en ny twist med å legge det på nest sist, og så prøve å få fram detaljen etterpå. Jeg skal ikke gå så detaljer nå i videoen her. Jeg skal bare vise deg hvordan du kan male og komme i gang. Så kan du gjerne finne ut litt selv ved hjelp av ressurser på internett, for eksempel. Men shade, det brukes da for å framheve skygger i figurene. Det går inn i sprekkene i figurene og legger på mørke områder, sånn at du på en måte får fram skygger og detaljer. Det er veldig nyttig å ha shade. Når det gjelder pensler, så finnes det veldig mange typer. Du har sittet til siden, og så har du noen sånne andre ting som jeg fant. Ja, det jeg får ut av er at billige pensler, ja, det er billige, og du får en del av dem. De er bortkastet av tid. Ikke kjøp billige pensler, bruk heller penger på dyre pensler, for det disse små kostene på typen her, hvis de begynner å flise eller begynner å sprelle, så er det veldig vanskelig å male detaljer. Og de billige penslene, de er dårlige, altså. Det går for de dyre penslene. Du får mye mer igjen for det, altså. Det bare sier jeg. Ikke gå villig, selv om du på en måte bare skal prøve det, så kanskje da, men hvis du skal virkelig begynne å male, så kjøper du dyre penslene. Så det er veldig mange typer malinger. Jeg kan ikke anbefale noe antacetylos, for jeg har ikke særlig erfaring med antacetylos. Jeg vet bare at jeg liker denne mekanismen de har. Jeg har også prøvd disse her, med humbrol med sånn lokk på, men de synes jeg er veldig knotete å få til. Du må ha litt grist også, føler jeg. Men de kan også brukes. Jeg er bare ikke så veldig glad i dem når de har denne fine mekanismen på disse fasitterdals. Men du ser, det er mange penseltyper. Du er tjukke, du er tynne og veldig tynne. De brukes da selvfølgelig for forskjellige ting. Denne flate her, det er en gammel skittpensel som jeg har brukt etter hvert, og kostene her begynner å bli skikkelig stive. Så nå bruker jeg den kosten her til å bruke tørr maling med, altså tynne ut maling til den er kjempetørr, og så bare skrape forsiktig for å framheve sånne her kanter på ting. Det kommer jeg tilbake til når jeg skal vise malingen. Så er det den svære kosten her som jeg sjelden bruker, men hvis jeg skal ha en stor figur og ha mye sånn shade på, så er det veldig greit å bruke denne. Jeg kan også bruke den til å tørke vekk ting mer også. Eller så er det de små her, for det sier seg selv detaljer i figurene dine. Ok, vi sjekker ut hvordan det går med denne figuren vår, og så kommer vi tilbake igjen. Da var figuren tørr, tok på 10 minutter, og litt fleksibel, så jeg kan komme godt under her med kost hvis jeg vil. Nå ser du her, det er litt grått på undersiden, akkurat som foten her, de skal ikke male, men her også. Men det går fint, det er bare litt grann, så lenge det kommer litt prime på, så kan malingen ta feste i plastikken, og det er liksom det jeg er ute etter med primingen. Når man skal male, så liker jeg å ta utgangspunkt i illustrasjonen som følger med i spillet, og i tilfellet her, så er det da en sånn Cthulhu-aktig figur. Fokus her, sånn. Veldig lite detaljer å gå på her, så det er en liten utfordring. Men du ser likevel, så er det, den er grønn-aktig, men så har den blå skygge her, det er mye lys detaljer. Og dette synes jeg er veldig vanskelig å få til, særlig på en sånn stor figur. Så dette blir absolutt ikke det peneste jeg kommer til å gjøre, for dette er ikke noe jeg mestrer så veldig godt. Derfor er det fint å ha det som en god video, så du ikke blir så skremt du også, for det er litt farge, litt maling, det gjør underverker for spill. Så det kan gjøre det å ta den figuren her, eller paprikken, og så sjekke sammenlignende rett og slett med andre farger og se om noe jeg liker, eller bare finne på noe eget. Du er ikke nødt til å følge illustrasjonen på spillet, men jeg liker å gjøre det, for da er det lett å finne figuren også, særlig når du skal sammenligne ting. Det som er verdt å merke seg, du ser figuren her ganske lys, og den matcher litt den fargen her, synes jeg. Litt vanskelig for deg å se, kanskje. Men hvis jeg skal bruke shade, så vil fargen bli mye mørkere. Så selv om denne matcher perfekt akkurat nå, så vil den bli mørkere også hvis jeg legger det på shade. Men det er også fint, for da kan jeg bruke samme malingen for å framheve detaljene i etterkant. Så jeg skal bruke denne her som nå er Nurgling Green, tenker jeg. Og se hvordan det går. Jeg er veldig spent på resultatet.
Det er en stor figur, veldig mye overflate, derfor bruker jeg en tjukk pensel denne gangen. Men jeg har ikke lyst å bruke malingen direkte, for da vil det dekke til alle disse små krinkene og krokene i plastikken. Så jeg kommer til å tynne ut malingen litt, bare for å ikke miste detaljene. Så det er greit å ha en her sånn plastiksak som kan blande malingen. Det får du tak i veldig billig også på Biltema eller plass også. Og så tar jeg og dypper den her i vannet mitt, som er rent akkurat nå. Og så heller det oppi her. Jeg bruker bare hånda siden det bare er vann. Men ser dere, det kommer en fin liten pytt med vann her. Og den malingen under, den kommer ikke til å blande seg inn, for den er tørr for lenge siden. Og så er det å riste godt i malingsboksen. Åpne opp, og så dynker jeg det her i maling. Ganske mye nå, siden jeg skal ha ganske mye. Jeg kan godt ta flere ganger. Og så blander jeg det godt inn, sammen med vannet. Det kan godt gjøres flere ganger. Ta litt til her. Det er ikke farlig å få vann oppi den her, for malingen er litt tjukk uansett. Sånn. Jeg har ikke gjort noen mål eller noen ting, men vi får se hvordan det fungerer på figuren. Så tørker vekk litt på kanten først nå, for det er litt voldsomt mye. Nå ser vi her med et malingsstryk hvordan det fungerer. Ja, kanskje litt tynt. Men du får i hvert fall fram detaljene i bakgrunnen. Så vi ser også at det er svart i bakgrunnen. Hadde det vært hvit primer nå, så hadde ikke det vært så synlig. Men det er svart, så da vil det komme litt mer gjennom at det har vært svart i bakgrunnen. Så det jeg kan gjøre nå, det er enten å skygge ut malingen litt mer, eller å vente til det tørker og komme med et nytt lag opp på dette igjen. Så jeg tror jeg skal la denne vingen være sånn som den er nå, og så heller skygge ut malingen til de andre delene av figuren. Så du ser, jeg maler ikke med presisjon eller noe sånt nå, med matematikk eller noe. Jeg bare maler ut fra det jeg føler, for det er det jeg trives med. Og mens jeg maler, så hører jeg på en god lydbok eller noe. Eller, ja, bare sitter med egne tanker, for eksempel. Sånn, da skygger den litt til. Da prøver vi på andre siden her. Sånn det gjør. Ja, ok, nå skulle jeg ha tatt vekk litt fra penselen min, for det ble litt tjukt. Så nå må jeg bare sørge for at det ikke blir for tjukt her, for da forsvinner detaljene igjen. Så det skal i hvert fall dele fint utover her, og kanskje bruke litt på baksiden her. Men det er ikke farlig, det her. Det er ikke farlig å male en figur. Selv om du føler at du ødelegger spillet, så er det... Altså, allerede nå så synes jeg dette her er mye bedre enn en grå plastikk som er med i spillet. Du ser her nå. Det begynner å hjelpe allerede. Ups, sånn. Så... Ikke vær redd for å male på plastikken i spillet. Du vil ikke ødelegge spillet, du vil alltid gjøre det bedre med maling. Om det så er kjempe lite, så er det utrolig hva litt farge og malingstrykk kan gjøre med dine figurer. Så bare passe på at det kommer inn i alle slags krinker og kroker. Det er veldig lett å gå glipp av noe mens du maler. Det er så mange hjørner og kroker som gjemmer seg bak annen plastikk, for eksempel. Ja, nå har jeg kommet til et punkt hvor jeg holder der på plastikken, og så er resten av figuren våt. Det som kan være greit nå, det er å fundere å bruke denne kitten du har, og sette på en kork eller noe. Og så bruker du korken til å holde med, så kan du male på figuren som du vil. Denne figuren her ble litt tung for meg, for det formålet, så nå må jeg bare vente til det tørker litt, og så bytte grep. Heldigvis så tar det ikke mange minutter før malingen er tørr på de andre plassene. Så den driver bare å male litt over vingene og sånt nå, sånn at du kan se her. Begynner å hjelpe litt allerede nå med at det fyller inn det svarte. Det dekker over det svarte primen som er på bakgrunnen her. Men det her begynner egentlig ikke å se så verst ut nå. Sånn, da kan jeg få lov til å tørke litt. Så da får jeg da vasket penselen, dypper den godt oppi og får ut alt som er. Det er ikke farlig å bruke hendene her, dette er vannmaling, og det går fort vekk, og du tar litt papir etterpå, og bare tørker hendene dine, og tørker penselen også. Jeg tror ikke det er alt for brutalt når du tørker penselen, ikke driv og drikk på napp når du gjør det, for da kan du rive av disse små kosterne, men bare, oi, glem å følge med her, bare tørk det av. Du kan også bruke avispapir til dette formålet. Ja, den tørker litt, men her er det fremdeles litt sånn fuktige ting. Du ser det er veldig klumpete. Hvis det blir alt for mye på en plass, så tar det selvfølgelig lengre tid å tørke. Det er jo helt opplagt. Men nå kan jeg bruke tiden på å legge på litt mer grønt her, hvis jeg vil, for å få vekk det svarte i bakgrunnen. Det er jo en fin anledning å gjøre det nå. Jeg kan male over her for å gjøre det litt mer grønt, rett og slett. Nå ser vi om jeg får det på kamera, sånn.
Så her vet du, da begynner det å ligne på noe. Nå er han bare veldig grønn. Du ser fremdeles konturene i figuren, det er veldig bra. Men som du så på bildet, så har det veldig lite farger og sånt på han. Det kan jeg legge på selv hvis jeg vil, men jeg skal ikke gjøre det denne gangen. Nå skal jeg legge på et lag med shade. Og da bruker jeg en mørk farge her for å komme inn i krokene og framheve disse konturene som er i plastikken. Så kan jeg velge nå å bruke den grønne her for å framheve grønne, eller Nøllen Oil. Det er ganske like egentlig, men hvis du rister på det, så er den her veldig mye mørkere. I og med at den her skal være litt mystisk nå, så tenker jeg at jeg skal gå med en grønn, for da vil det på en måte lage litt mer grønne nyanser. Men jeg kunne like greit ha brukt Nøllen Oil også. Så det jeg gjør nå er å riste den her veldig godt, for å sørge for at det blander. Du får også en eldre type som er Beale Green Tan, en mindre, mindre boks, litt mørkere, men da bruker jeg den her, Athonian Camouflage. Jeg vet ikke navn på de i hodet, bare leser på de og ser på hva jeg trenger. Så jeg gjør alt utifra der og da egentlig. Så jeg tar penselen her og dypper hva godt oppi, og så begynner jeg å legge på et godt lag med den her. Du ser allerede nå at nå kommer ribbeina veldig godt fram. Og bare pass på at det ikke blir for klumpete, for da, ja, da ser det litt rart ut plutselig. Nå skal jeg i hvert fall bare sørge for å få fram det her, så ser årene på hodet veldig kult. Dripper litt her, men det går fint. Altid pass på å ha papirunderlag eller noe under mens du maler, for det vil alltid være litt søl. Men heldigvis er det bare vannmaling, så det er lett å vaske vekk hvis du skulle søle på bordet eller noe sånt. Så her kan du også sprute litt, så vær forsiktig når du kommer denne kanten, at ikke du bare lar penselen ha alt for stor kraft eller makt i penselen, for da vil det bare sprute over alt du ser her, det er masse sprut allerede. Sånn, det var den ene vingen. Så bare fordel det jevnt ut over hele figuren. Det er egentlig det beste tipset. Nå er det viktig at den malingen under er tørr også, for hvis ikke så vil den veldig fort gni seg inn i skyggen her, og det vil du ikke ha. Da ser du veldig fort, så pass på at det er helt tørt når du begynner med dette. Og jeg selvfølgelig etterpå, ja, nå skjelver jeg litt, for jeg har nettopp vært ute og klippt hekken, så litt skjelven i musklerne. Nå skal vi se. Vi gjør noe nyttig, vet du, mens vi venter på at det tørker. Nå er det voldsomt skulle skjelve da, sånn. Oi, det var litt mye, men bare gjør det her fint over figuren. Nå er det en veldig stor figur, så det bruker en veldig stor pensel, men ellers så kan du bruke en pensel som passer til figuren da. Jeg hadde ikke brukt så mye på en gang på en mindre figur, for det vil dukne figuren helt, og du vil enda opp med masse klumper som du helst ikke har lyst å skrive synlig. Du vil fremme detaljene, du vil ikke lage malingsklumper her. Det ser ikke så veldig fint ut egentlig, men denne gangen så skal jeg ikke være så veldig nøye, for det er jo bare en liten sånn her introduksjon til maling. Så du ser her, det er ingen vitenskap jeg gjør nå, det er bare å male på. Og det begynner allerede å hjelpe veldig, veldig mye på å fremheve detaljene på figuren, og han blir veldig kul altså, jeg må si det. Skikkelig kul figur nå. Begynner å bli skummel også. Vanligvis når man legger på shade, så pleier jeg alltid å bli ferdig med grunnmalingen først. Så her, hvis det er øye eller noe, eller andre ting, så prøver jeg alltid å, som belte, eller blir brunt, jeg prøver alltid å legge på grunnfargen først, og så går jeg over med shade etterpå. Så jeg maler hele figuren ferdig med grunnfarge, eksempel her. Denne figuren har jeg ikke begynt å male, men hvis jeg skulle malt denne, så er det først malt kjørte over skjorta, og begynner alltid inne først med huden da, og så utover, for det er alltid vanskelig å male innerst. Begynner innerst, maler utover, så blir jeg ferdig alle fargene, hender, ansikt, hår, kjorte, klær, bukser, sko, før jeg legger på skygge. Det synes jeg er en veldig fin måte å gå frem på. Og du trenger ikke å legge på skygge egentlig, da figuren er jo nesten ferdig da, men jeg tar alltid grunnmeldingen før jeg begynner å legge på shade. Selv om det er forskjellige farger. Ja, den kommer sånn nå. Ganske tørr, og du ser tydelig konturene i figuren. Ja, det er ikke veldig vakkert, det er litt sånn bobler her da, eller vanndammer, men det gjør nytten her. Det er veldig fint i hvert fall med alle årene og musklerne og årene her. Men ok, da ser jeg på bildet, originale bildet. Det er ganske greit, litt blått lys her, kanskje jeg skal legge til det. Men øyet, det er jo rødt, det må jeg fikse på. Så da finner jeg frem en tynn pensel og rødt. Og her ser det ut som det er noe rødt oppe på skuldra. Da må vi se, hva kan det være? Det er ikke alltid lett, det er ikke alltid det matcher figuren med den, så du må bare bruke litt fantasi. Da finner jeg frem Evil Sun's Scarlet som rødfarge til øyene. Rister den godt, og så
finner vi en tynn pensel. Da bruker jeg den her. Se. Ja, en tynn pensel i hvert fall. Så, da er bare forsiktig inn i det. Og så maler vi øyet. Prøv å ikke bomme for mye her. Så slipper vi å korrigere i etterkant. Jeg bruker bare litt tynt om gangen nå, for hvis det blir litt for mye, så er det lett å søle inn på siden her. Og det er jo helt greit å korrigere det, men det er greit å slippe det også. Sånn, ja ja. Da ser du i hvert fall røde øyne. Så mens det tørker, så kan vi jobbe med andre deler av figuren. Så, for å fremheve disse kantene her, altså toppene, nå har vi fremhevet bunnen med den shaden, så med toppene må også fremheves på en måte. Da kan vi enten pensle inn toppene manuelt, eller vi kan bruke en såkalt dry brush. Og da bruker jeg gjerne denne penselen her, den slitte som jeg viste tidligere. Den er veldig stiv i toppen her, det er veldig bra at den er hard, for da vil ikke den gå ned i dybden, bare til overflaten. Så da tar jeg den her, så finner jeg en litt lysere farge, en litt lysere grønn farge, som kan fremheve. Ja, kanskje den. Vi ser. Kanskje grønn også, eller grå. Nurgling green, den kan vi kanskje bruke. Og det er faktisk det samme som vi brukte i sted. Du ser, nå er jo kroppen blitt mye mørkere enn vi brukte i begynnelsen. Så kan vi bruke den på nytt igjen, og fremheve detaljene. Så da tar jeg bare litt grann på, sånn her. Og så tørker jeg det av på papir, sånn at det er et tynt lag igjen. Det skal være tørt. Sånn. Og så kan vi ta figuren her, og så kan vi se på ryggen for eksempel hvordan det blir, hvis jeg bare fort frem og tilbake nå. Så her vi får frem litt lysere detaljer nå, uten å egentlig male figuren til seg selv, bare få frem de opphøyde punktene til å bli litt lysere. Kanskje ikke lyst nok, må se. Men bare forsiktig sånn. Så kan vi ta litt til. Prøve å få til. Her er det viktig da å ikke ta på hardt i, men heller fort frem og tilbake. Sånn at du slipper å få maling på flaten da, for der vil du helst ikke ha maling. Så du kan jo selvfølgelig begynne å tenke på lysretning og sånt, og hvordan lyset vil falle på, men det gjør jeg ikke denne gangen. Nå skal jeg bare vise hvordan dette funker. Dette er en veldig enkel figur, egentlig. Å male litt kjedelig, kanskje, men da er det veldig greit å vise det. Få frem knokene litt, kanskje, det er greit. Knokene kan jeg gjøre et ekstra arbeid med, sånn at de stikker ut. Og fingrene. Så det er bare å gå over de detaljene som du tenker kan være nyttig å vise frem. Ved å bruke litt lysegrønn igjen. Jeg tar litt ekstra godt rundt øyebrynene her, bare for å fremheve ansiktet. For det er jo ansiktet som skal ha fokus vanligvis i figurer. Det er ikke alltid rundt, for det ansiktet er jo det som er karakteren, så prøv å få et ekstra lyst rundt øynene. Sånn her. Nå kommer det litt inn på øyet også, da, så det er bare å korrigere etterpå med å legge på litt mer rødt. Så det er ikke noe problem i det hele tatt. Sånn, begynner å stikke seg ut litt nå. Det er bra det. Og så legger jeg på litt rødt igjen på det partiet som fikk grønt på 16. Sånn at det ser veldig, at det blir veldig kontrast da. Jeg kan også legge på litt sånn Nøllen Oil inni her igjen, sånn at det blir litt mer overgang mellom øyet og huden, men jeg synes det var egentlig ganske greit nå, i og med at den grønne skyggen har gjort jobben tidligere. Så jeg synes det var egentlig helt greit som det er nå. Ja, egentlig så kan jeg si meg ferdig her. Jeg kan godt legge til litt annen farge på årene. Kanskje gjøre de blå, for det er jo litt blått på illustrasjonen. Så det kan jeg godt gjøre, bare ta en tynn pensel på disse årene med litt blått. Eller så tenkte jeg å kanskje bruke en sånn glaze. Glaze har jeg ikke nevnt enda, kanskje fordi jeg glemte det. Glaze kan brukes for å få en slags gjenskinn av fargen, uten at den fargen blir bestemmende for figuren. Så glaze er fint også, for du får også litt sånn refleksjon ifra lyset rundt. Glaze er også fint å bruke etter du har sprayet figuren, for jeg pleier å bruke sånn anti-matt spray, eller anti-shine. For hvis figuren er ferdig nå, så ser den glinser over alle kanter, og det er ikke alltid naturlig at ting glinser. Huden din glinser for eksempel ikke hvis ikke jeg svetter. Så da prøver jeg å bruke sånn anti-shine på, men da blir den veldig matt. Da kan jeg bruke glaze igjen på visse partier som skal ha refleksjonen, for eksempel øynene. Da er det veldig fint å bruke glaze, eller
en maling som heter for Ard Coat. Den er da hvit gjennomsiktig, men den gir en refleksjons på figuren etterpå. Så jeg kommer til å spraye den her først, og etterpå bruke Ard Coat på øynene i alle fall, sånn at de glinser. Men dere nå skal prøve å legge litt detaljer på blårene faktisk, lage de blå, blåaktig. Så da forsøker vi frem med en citadel, Calador Sky heter denne. Det må vi riste den godt. Og så, oi, den har satt litt godt fast, sånn. Jeg gir ikke å tyne ut den her heller, så vi får se hvordan det går med den. Jeg ser egentlig at jeg burde hatt en litt lysere farge, kanskje tynne ut med litt vann, men vi får se nå hvordan det blir å bare tegne på direkte, om det blir for mye. Så ja, det ble egentlig litt for mye her. Så jeg kommer til å tynne ut malingen litt, med litt... Nå kan jeg bruke vann til å tynne ut malingen, men jeg merker det at hvis jeg bruker vann, så er det ikke alltid at malingen blir like fast. Så da er det fint at Citadel også har denne som heter for Lamium Medium. Hvis du blander denne med malingen, så vil du tynne ut akkurat med vann, men den beholder på en måte konsistensen da, sånn at den blir litt fastere når du skal male, og du får mer kontroll på malingen. Så nå skal jeg tynne ut med Lamium Medium, og det er bare å ta en malekost. Jeg tar en liten nå, oppi der. Så, skal se, jeg kan legge her. Jeg tar alltid den blanke først, for da slipper jeg å få blåmaling opp i den bøtta her, det er litt kjedelig. Sånn, da har vi nok av det. Og så tar vi litt av den blå her. Da begynner jeg å få litt maling på fingrene, for det var litt uforsiktig, men det er ikke farlig. Sånn, skal vi se hvordan det blir. Veldig mørkt enda, men nå er kosten veldig mettet av maling. Så jeg skal også bruke en annen kost. Tørker vi av. Takker fingrene mest, ser du. Veldig mye maling her. Og så prøver vi igjen. Da tar jeg og dypper den litt oppi der, sånn. Så ser vi hvordan det blir. Ja, nå var ikke jeg så veldig... Nå skjelver enda etter å ha klippt teiken. Det var ikke så lurt, ser du. Men det var litt bedre nå. Da var den ikke fullt så mørk. Så nå kan jeg bare fokusere på å male disse blodårene. Så det er godt som det lar seg gjøre. Her kan du godt bruke god tid. Men det er som sagt ikke nødvendig å gjøre dette steget her. Det er bare hvis du har lyst til å legge til for litt detaljer på figuren. Så jeg ser det blir litt grønt faktisk. Det synes jeg er litt kult at det blir litt sånn blågrønt. Oi, sånn. Litt for mye der. Men jeg skal ikke kjede deg med å vise deg alle malingen her. Nå kommer vi bare til å spole fremover til sluttresultatet. Men du trenger altså ikke å gjøre dette steget her. Det er helt opp til deg, og du kan også legge til andre detaljer. Da har jeg fått malt på blodårene under her og litt sånn. Håper ikke at du glipper noe. Det er greit å kunne bevege på vingene. Helst skulle jeg kunne tatt det av, men jeg ville ikke gjøre det og slippe å lime. Så her har jeg glemt blodårene på hodet. Men det jeg har lyst til å gjøre nå, det er å fremheve disse her. Akkurat nå ligger skyggen her under. Men det var litt vanskelig å få fremheve den grønne, de her med litt ekstra lysegrønn. Så jeg kommer til å gjøre det nå, men bare ta litt mer av den her. Basen som finnes av, Merlin Green. Og så maler jeg på. Så da bruker jeg en vanlig kost. Sånn. Så tegner jeg på litt grann på kantene, bare forsiktig. Jeg kan egentlig ta litt mindre maling på, bare tørke av på papir, og så forsiktig sånn. Bare for å få fremheve kanten litt grann. Dette er bare pirk. Jeg trenger ikke å gjøre dette steget i det hele tatt, men altså, du trenger ikke gjøre noen ting, egentlig, men jeg bare viser de små tingene du kan gjøre, som du kanskje ikke tenker på. Det finnes sikkert mange andre teknikker også å bruke, men dette her er det jeg har gjort. Så hvis du har kommentarer eller noe på videoen, på triks og sånt, så er jeg veldig takknemlig for å få det. Og så de som ser på også kan lese dine kommentarer og få tips derfra. Så det har vært veldig fint med tilbakemeldinger om dette her. Men jeg kommer til å si om en gang til etter i slutten av videoen også. Men spoler videre igjen. Sånn, da fikk jeg blodårene tatt. Og så som en liten prikk over igjen skal jeg legge på en bitteliten hvit flekk på øyet, sånn en slags falsk refleksjon. Da bruker jeg bare en white scar, en layer. Så da veldig lite av den, det skal ikke så mye til. Skal vi se, bittelitt, tørke av, for å se hvordan det blir. Det var litt rart med den innebygde der, og maler litt på kanten. Aha. Sånn. Da har du litt kontrast i øyet også. Da er det på tide å spraye denne figuren. Samme som sist, sett den på en sånn papp, og så finner du frem
tilfelle her, jeg bruker det Anti-Shiny fra Army Painter. Men det mange alternativer der ute. Bare finn det som er for etterbehandling. Ikke gå for nærme figuren med spray-saken, for da blir det veldig, veldig matt igjen. Så bare hold litt avstand. Spray bare litt. Ja, takk med en til. Pass på at det kommer på undersiden også. Særlig her nå, under vingen. Ja. Sånn. Ja. Pass på at det er luftig område også gjør det. Når det er ute, så det er veldig mye luft. For det her lukter veldig og sprayer seg veldig fort. Sånn. Da er den ferdig, sier jeg, så da kan jeg få lov til å tørke igjen. Det tar litt lengre tid, og det lukter veldig mye. Som sagt, så har jeg ikke noe særlig puff bakgrunn på dette her, så jeg har bare fått tak i en sånn her. Jeg tror dette er IKEA sin. Ja, samlet fra IKEA. Så jeg bare har masse maling. Det blir veldig godt hver gang, så jeg tar alltid ut av malingen for å finne fra, men det er veldig kjekt. Det får plass til veldig mye her, til og med mine... borte litt. Spraybokser på tak i, det her tyggisen her på tak i, altså alt her må passe oppi. Bare husk å tømme vannet før du legger oppi, jeg har ikke gjort det enda, altså jeg har ikke gjort den feilen enda. Men bare en fin måte å samle maling på. Jeg trenger ikke mer med dette her nå, nå har jeg veldig godt. Jeg har så mye å male, altså bare sånn. Kan ta litt overhånd, men sånn er det. Det er en kjekk hobby, så jeg har lyst til å høre på lydbok i tillegg. Da var figuren ferdig, tørka og sprayet. Så da gjenstår bare å bruke denne artcoaten som jeg nevnte til å få litt glans på øynene. Skal vi se. Det er litt spesiell tekstur på denne, skal vi se. Bare dyppe det så vidt inn på det ene øyet der. Sånn. Du vil sikkert ikke merke så mye til dette her. Men likevel så vil det hjelpe til å få det glans fra øyet som ikke er der eller sånn. Du får ikke se det på filmen likevel, det er noe du må på en måte oppleve for å se at det er der. Men, da er jeg ferdig med min Cthulhu-figur. Går ikke så veldig mye detaljer på han. Han er ganske... Altså, figurene til Fantasy Flight er jo så litt det fra før av, så de bringer mye liv. Men, det er jo vanvittig forskjell fra disse to figurene. Så det bringer mye liv til spillebordet. Jeg blir ofte spurt, hvor lang tid bruker jeg på å male en figur? Så svaret er, jeg vet ikke. Jeg maler sjelden en figur i ett strekk. Ofte så har jeg mange, se her nå. Nå har jeg fra Mansion of Madness 2nd Edition. Da har vi primet alle disse figurerne her. De kommer da til å stå her foran. Jeg kommer til å male litt på hver enkelt av de. Siden jeg skal ha samme farge på flere figurer, så bruker jeg bare samme fargen. Så legger jeg figurer til side og maler litt videre på neste figur. Så jeg vet ikke hva jeg bruker på hver enkelt figur, og så av og til må det bare stå og tørke, av og til så står det noen dager, av og til står det en måned før man er videre på det. Så det er vanskelig å svare på, men det viktigste er at du har det gøy mens du gjør det. Jeg hører på lydbok, og det er så gøy å høre på lydbok mens jeg maler, og jeg forsvinner en helt egen verden. Men i tillegg så er resultatet veldig kult. Du kan jo se sammenlignet disse to figurerne her. Men ok, det var altså det jeg har å bidra med i denne enkle videoen. Jeg håper du har lært masse, jeg håper du kommer til å sette i gang med maling også, for det er så gøy å spille med alt det figurer i spillet, synes jeg. Det hjelper så på innlevelse i spillet. Hvis du har forslag, kommentarer eller ideer, kommenter det gjerne. Jeg kommer sikkert ikke til å lage noe serie ut av dette her, men det er kjempefint med sånne tilbakemeldinger, sånn at andre også kan lese kommentarene og se og lære av dette. Jeg er en skikkelig amatør på dette her, det skal jeg si med en gang, men du trenger ikke mer for å få flotte figurer til spill. Jeg er veldig fornøyd med det resultatet jeg har. Hvis jeg samler mine figurer med de som maler sånn Warhammer-figurer, så er det jo en helt annen liga. Men jeg spiller ikke Warhammer, jeg spiller min egen spill, jeg bare vil ha litt liv i spillene mine, så jeg er kjempefornøyd med det jeg har og det jeg får til. Og det synes jeg du bør gjøre, altså du trenger ikke å gå i detalj så mye, det er bare... Det var bare å male også shader, så har du egentlig, du trenger ikke å male øynene en gang. Altså, det er så mye detaljer å finne i disse figurerne, så det hjelper betraktelig mye. Ok, takk for at du så på denne videoen her. Jeg håper virkelig du har lært noe. Og hvis du føler for å støtte meg, så sjekk inn på min Patreon-konto på patreon.com/takras, så kan du se der hvordan du kan bidra til videoene mine. Og ikke minst kan du også stemme frem hvilket spill jeg skal anmelde i fremtiden. Så jeg håper virkelig du går inn der og sjekker ut. Og tusen takk for at du så på igjen. Ok. Vi ses. Hei då.